Ja, jeg brukte rusmidler etter at jeg var traumatisert fra jeg var 14 til jeg var 21, og da ble jeg lagt inn på rusbehandlingsinstitusjon. Og så sprakk jeg ut fra den, fikk komme inn igjen, og så ble jeg kastet ut. Og så bodde jeg på gata et års tid, og som tung heroinist. Så jeg begynte jo igjen med stoffer etter at jeg var lagt inn to ganger på institusjon. Etter 2-3 år på behandlingsinstitusjon, så begynte jeg med rusmidler igjen. Og så ble jeg trukket inn til Human-Etisk Forbund, og jeg fikk et arbeidskollegiale. Folk trodde på meg, jeg som er tidligere narkoman, aldri ble sett på som noe annet enn søppel. Ble plutselig sett på som en ressurs, og fikk muligheter, og fikk erfare mestringskompetanse, bygget opp selvbildet, fikk lov til å bety noe for andre. Det var det som var utslagsgivende for at jeg tok et oppgjør med rusbruket min. Jeg tenkte at jeg kan ikke gå rundt og være overkonsentrert om meg selv, som man er stoffavhengig. Og da slutta jeg helt selv, uten minste kontakt med hjelpeapparatet. Og det sier litt også at det er ikke alle du skal bare rette deg mot selve rusen. Du skal også huske på at rusen kanskje er et symptom på et annet problem som man bør arbeide med først. Det verste med å være på kjøret, det var at alle slår hånda av deg. Sånn at jeg hadde ikke noe sted å bo. Jeg bodde på gata, jeg sulta. Den gangen var det nesten ingen lavterskeltiltak, så jeg var utrolig underernært og pleide å fylle magen med vann når jeg la meg, slik at magen ikke gikk inn i mellomgulvet når jeg sov, for da våkna jeg opp akkurat som om jeg hadde fått slag i magen. Så jeg var veldig underernært, hadde ingen steder å bo, hadde ingen familie, ingen rusfrie venner, og alle som ikke var narkomane selv så på meg som søppel. Det verste var liksom ikke det med rusen og de problemene, det var konsekvensene som samfunnet påførte, det var samfunnets reaksjoner, skammen og stigmatiseringen og bli sett på som et undermenneske. I rusbehandlingsapparatet så er det sånn at det blir overfokusert, selve rusen. Men hvis du går til en allmennlege, så sitter det veldig inne og tørre å konfrontere eller stille spørsmål knyttet til rus. Det er jo fordi det er så veldig skambelagt. Mange misforstår rusavhengighet som karakterbrist. Så når flere får en forståelse for at rusavhengighet, det er en naturlig reaksjon som kan ramme hvem som helst. Når vi får bort den der skamfølelsen, så kan jo selvfølgelig enhver lege ta det opp. Og da skal man ta det opp som en hvilken som helst annen ting. Har du noen type rusproblemer? Er det noe jeg kan hjelpe deg med? Og det er egentlig en setning man kanskje hører litt sjelden, både hos allmennlegene generelt og i rusbehandlingsapparatet spesielt. Er det noe jeg kan hjelpe deg med? Hva tenker du at, hvordan synes du at vi skal løse dette problemet? Ja, jeg har ingen problem med at man bruker sånne kartleggingsskjemaer. For det første, hvis det er et verktøy som gjør jobben enklere for de som jobber i helsevesenet, så er det bra. Hvis det hjelper meg å kommunisere på flere måter hvordan jeg har det, så lærer jeg mye mer av det selv. Det hjelper oss å belyse situasjonen. Altså, det er veldig vanskelig å få kommet inn i seg selv og sett situasjonen sin. Fordi når man har tunge rusproblemer, så er den så ekstrem at det er vanskelig å ta inn over seg. Jeg husker jo jeg har vært hos psykolog og fortalt om situasjonen, og den timen begynte med at «Nei, kan du skjønne hvorfor jeg må inn her? Hvorfor jeg kommer inn på en akuttavrusning sammen med alle disse narkomane?» Til at jeg gikk gråtende ut derfra med en forståelse at fytterakkeren, dette er alvorlig. Så sånne verktøy kan liksom bringe deg fram til en forståelse av hvor ille situasjonen er, fordi man har en slags sånn selvfornektelse. Da. Alle vil ha et verdig, trygt og godt liv. Derfor så er man til enhver tid motivert for i hvert fall endring. Altså, når jeg var på kjøret, så var alle var opptatt av å få meg rusfri. Det var ingen som spurte meg hvor jævlig jeg hadde det, og sånne ting. Hvordan jeg skulle få det så godt som mulig.
Så hvis jeg hadde hatt kontakt med noen som hadde toleranse for min bruk, så kunne de vært til stede, vært der jeg fysisk, og i tillegg møtt meg der jeg var i livet der og da. Da hadde vi jo hatt dialog, og dialog kunne da brakt meg over på en bedre sti. Tenk deg selv de som jobber i legemiddelassistert rehabilitering, det vi kaller LAR, de som jobber på NAV. Hvis jeg klienten, så skal jeg gå inn på ditt kontor, og så skal jeg få deg til å forestille deg de utfordringene jeg har der ute i verden. Det er en vanskelig jobb, og det er vanskelig å få deg til å få tillit til at det er sant det jeg sier. Det er en utrolig utfordring som hindrer ditt arbeid i å hjelpe meg. Kom ut til mitt domene. Der for det første kommuniserer jeg mye bedre. Der ser du den virkeligheten jeg prøvde å beskrive til deg inne på kontoret. Det er helt avgjørende for at din hjelp til meg skal virke optimalt. Har jeg forferdelig boforhold som er så dårlig at det ikke akkurat motiverer til rusfrihet, så er det vanskelig for meg å sitte og overtale deg om at du må gå opp til en høyere opp til kontoret og si her må vi bruke litt mer bopenger. Men hvis du kommer ut, så ser du det med egne øyne, og da blir du så engasjert på mine vegne. Ja, men dette er jo uverdige forhold, og så ordner du opp mye raskere. Så det eneste konkrete råd man kan gi er å lytte mer til hva pasienten sier, og ikke ha fordommer på forhånd, sånn at ja, men det sier han sikkert bare fordi han vil fortsette å bruke narkotika. Altså, tillegg dem bakenforliggende årsaker til at de sier det de sier. Man må stole på. Så det med å snakke med, og det er mellommenneskelig. Altså, dette er en mellommenneskelig utfordring. Og det viktigste og mest konkrete da, det er å ta til etterretning det pasienten sier. Og i tillegg så er det jo så utrolig viktig at man kan være ærlig. Og hvis du skal være ærlig, så må du jo ikke kunne frykte sanksjoner og straff. Og de må jo slutte med den straffementaliteten i hjelpeapparatet, for det hindrer oss å være ærlig. Det er jo klart, du må jo lyve og late som du ikke har ruset deg hvis du blir kastet ut fra for eksempel livreddende behandling fordi du har ruset deg. Holdningen er i ferd med å gå fra å ha en sånn der total rusfrihet som mål til gradvis oppnåelse av et så høyt funksjonsnivå som mulig. Et så verdig liv som mulig. Og når man har det som holdning, så har man jo ikke sanksjoner og straff. Men hvis du tar urinprøver, hvis urinprøven er positiv, ja, hva skal du gjøre da? Straffe meg? Kaste meg ut av behandlingen? Ja, hvem hjelper det da? Samfunnet for øvrig? Nei. Meg? Nei. Hjelpeapparatet? Nei. Det er ikke noe, det er et dårlig resultat av alle penger de har investert. Så hvis man fortsatt ruser seg, så trenger man særlig hjelp, særlig oppfølging, intensivering av hjelpefunksjonene, i stedet for å kaste folk ut. Når du kommer ut av behandling og til det såkalte ettervernet eller oppfølgingen, da skal du jo lære å leve et nytt liv. Og det er den store utfordringen, fordi det er ikke så veldig vanskelig å slutte med rusmidler, selv om du er avhengig. Den store utfordringen er å lære seg å leve et nytt liv. Og det er her de store utfordringene kommer. Hvis du ikke kan fungere i det normale boligmarkedet, sosiale livet, arbeidsmarkedet, så trenger du særskilte tiltak. De brukerne som til enhver tid bruker sånne tiltak, de må jo få lov til å utforme tilbudene etter hva de ønsker, hva slags type jobb de ønsker, hvordan de skal liksom bygge opp mestringskompetansen, funksjonsnivå, prøve seg arbeidslivet. Det må de være med å drive. Og hvis de kan få lov til å drive og være med i styringen av sånne tiltak selv, så fungerer disse tiltakene mer som et springbrett over til normalt arbeidsliv, hvor du får lov til å liksom jobbe med andre mennesker, være med i prosjekter og liksom bygge opp kompetanse på den måten. Og da lærer du jo liksom, hva er det jeg kan? Hva trives jeg med? Hva liker jeg å gjøre? Og så finner du sosiale aktiviteter og arbeid deretter. Og da er det mye større sjanse for at da kommer man seg inn på et spor hvor man kommer til å bli. Så utfordringen er å bygge opp en ny sosial kapital, gjøre det meningsfylt
å være i det nye livet.